Hei alle sammen, nå det skikkelig fint snøvær her, så da tenkte jeg at vi kunne snakke litt om snø, og ord for å beskrive snø på norsk. Så vi kan begynne helt enkelt med substantivet. Snø. Så dette snø, substantiv, snø, og det som faller fra himmelen, de små, altså i snø, så snø består av mange sånne snøkrystaller. Det kaller vi på norsk for snøfnugg. Et snøfnugg. Snø kan også være et adjektiv. Snøete, så for eksempel snøete hender. Så for eksempel, hvis jeg tar snø her, så har jeg snøete hender. Jeg har masse snø på hendene, eller på hånda. Snøete hånd. Det kan også selvfølgelig være et verb og snø, som når det faller fra himmelen. Så nå snør det bittelitt. Da kan vi si at det snødett når det snør bittelitt. Så nå snør det ikke mye, det snør bittelitt. Men hvis det snør veldig mye, så kan vi si at det kommer en snøbyge. At det snør veldig mye på kort tid, eller en lengre snøbyge som varer litt lenger. Da kan vi også si at det snøtjukke. Tjukt med snø, snøtjukke. Det laver ned med snø. Lave ned, at det kommer veldig mye snø. Og lave ned kan også være regn, så det kan også lave ned regn. Da kommer det veldig mye regn, men nå det altså snø. Og hvis det kommer veldig mye snø, så kan vi få dypsnø, djupsnø, sånn som her. Så her kan dere altså se at jeg synker dypt ned i snøen. Det dyp snø. Dypsnø. Dypt med snø. Så nå buksa mi snøte. Nå må jeg få bort den snøen. Og hvis det kommer veldig mye snø nær et fjell, der det går veldig brått, så kan man få snøskred. Og det ser slikt ut. Det kan drepe folk. Men man kan også få noe litt mindre dramatisk, nemlig takras. Så for eksempel taket her, så kan dere se at det snø. Og hvis det faller ned, så får man takras. Og takras kan også drepe folk, selv om det ikke like dramatisk. Og når snøen blåser bortover, så kalles det for snøfokk, eller snødrev. Det altså når snøen blåser. Fokksnø kalles det for. Og da kan vi få snøfonn, som store hauger med snø, som vinden har tatt med og gjort om til store hauger. Og det kan se litt sånn ut. Selv om det vi har her en brøytekant. Det en brøytekant, så når store biler fjerner snø, så lager de sånne store brøytekanter, altså en stor kant med snø, der de legger fra seg snøen som de har fjernet, sånn at man her så går det an å kjøre og gå, og man går ikke i dyp snø, som jeg snakket om tidligere. Man kan altså kjøre og gå på grunn av at brøytebiler fjerner snøen, men man kan også fjerne snøen selv. Da måker man snøen. Så jeg kan måke snøen, da fjerner jeg snøen selv. Vi har også ulike måter å beskrive snøen på. Så for eksempel så har vi laget her. Det veldig tynt, veldig kornete. Vi kan si at dette puddersnø. Det nysnø som nettopp har falt ned, og veldig lett. Og den også veldig tørr, siden det ganske kaldt ute, så det tørrsnø. Men hvis snøen hadde vært blaut, så hadde vi sagt blautsnø, eller bløtsnø. Og hvis snøen veldig bløt, så kan vi få slaps. Slaps en blanding av vann og snø sammen, og kan bli veldig tung og veldig bløt og ganske drit, for å være ærlig. Men slaps bare det som
på bakken. Hvis det faller fra lufta, så sier vi at det er sludd. Så sludd er altså når det både regner og snør på samme tid. Så hvis det hadde vært litt varmere nå, så hadde det sludda. For eksempel hvis det er 2-3 grader, altså over 0, 2-3 grader pluss, så kunne det ha sludda. Da hadde det kommet som regn og snø. Og så, jeg viser dere denne her lette snøen, denne her snøen oppe her. Men man kan også få tung snø, kram snø. Det er snø som har blitt veldig kompakt presset ned av store krefter. Jeg kan ikke lage kram snø her selv, men hvis vi på en måte tar og får den litt sammen sånn, så snøen her, den er mye krammere, kompakt. Så det er altså kram snø. Og så, kanskje det verste av alt, det er hvis det for eksempel blir litt varmere, det begynner å smelte litt, og så synker temperaturen igjen, den går nedover, og så fryser det til is. Da kan vi få det som heter skare, som er snø som har blitt is, skare. Og det er helt forferdelig å falle på. Så jeg har for eksempel gått på ski nedover, og så har jeg falt på skare som er sånn issnø, og det er utrolig hardt, så du får bang, en skikkelig smell. Så da kan du få virkelig vondt. Da tar du det litt mer forsiktig etterpå, forhåpentligvis. Og så, de siste par ordene jeg skal snakke om, er når snøen forsvinner. Nå er vi i januar, når jeg filmer denne her videoen, så det kommer nok til å ta litt tid før snøen forsvinner. Men når den forsvinner, så sier vi at den smelter, og at ute så tiner det. Altså snøen smelter, isen smelter, og det blir snøfritt. Det tiner. Og det skjer sikkert ikke før i slutten av mars, eller enda mer sannsynlig i april. Så da tiner det. Da forsvinner snøen. Ok, det var et par ord for snø. Hvis dere er interesserte i å lære flere ord om snø, så skal jeg legge ved en linke nede i deskripsjonen, der dere kan få mange flere ord på norsk for å beskrive snø. Ok, det var alt for denne videoen. Ha det bra.